Hallo alle sammen, alle folkene, velkommen tilbake til en ny episode av Super Mario 64 i Super Mario 3D All-Stars. Vi er enda ikke helt ferdige nede I kjelleren, for nå skal vi... Vi skal I hvert fall gå mot Bowser, om vi får tatt han I denne episoden eller ikke, det ikke helt sikker. Fordi det en liten hindring før Bowser. Jo mye jeg vil at jeg bare kan gå rett inn til Bowser og ta han og komme meg opp på andre etasje. Så kan vi ikke det, for vi har denne veggen av vann som blokkerer oss. Så den må vi kvitte oss med en gang. Eller jo, forresten jeg tenker over det, så får vi ikke gjort alle stjerner her, med mindre jeg tar Bowser. Så vi tar en stjerne her, og så tar vi Bowser, og så må vi bare komme tilbake hit senere. Og her vi I Dire Docks, og vi har en El Sharko som svømmer rundt I... Elvatro, holdt jeg på å si. Åh nei, gud, jeg ble sugt inn I virvelstrøm, det vil vi ikke. Ok, så den første stjernen her inne egentlig ganske lett. Du vil bare svømme gjennom denne tunnelen, og så svømme deg opp her. Svømme. Skulle ønske de kan svømme litt fortere enn dette her, men jeg tror ikke det går dessverre. Triste saker at det ikke går an å svømme fortere, det noe man burde gjøre, synes jeg. Svømme. Ok, endelig ser vi andre siden av banen. Vi ser noen sånne ringer som går opp der. Det trenger vi ikke å bekymre oss om for nå. For det vi skal bekymre oss for nå, nemlig denne ubåten. Det det vi vil fokusere på. Så la oss komme oss opp på land. Deilig å endelig kan løpe litt og slippe å svømme hele veien. Samle disse pengene. Her borte, folkens, har vi en stor lilla knapp som kommer til å hjelpe oss. Den får disse blokkene til å dukke opp, og da kan vi bare hoppe opp på ubåten. Egentlig veldig lett om jeg kan si det selv. Og da kan vi ta vår første stjerne her inne I Dire Docks. Nice! Jeg gleder meg ikke til 100 penger på den banen her. På den banen her så det veldig lite penger. Så jeg føler at jeg kommer til å få sånn cirka omtrent akkurat 100 penger på den banen her. Så det kommer til å bli interessant. Jeg må liksom... Jeg må liksom ta hver eneste krone jeg ser. Men vi får ikke gjort alle stjerner inne før vi tar Bowser, så da tenker jeg at, vet du hva? La oss hoppe ned her og utfordre Bowser først. Vi skal klare å treffe hølet, det ikke alltid så lett. Der kommer vi oss ned. Her vi I Bowser in... Bowser skulle ikke si noen gang. Bowser in Lavaland. Jeg husker ikke om det det heter. Bowser in sikkert The Fiery World eller noe sånt. Jeg vet ikke. Jeg vet at første Bowser-bane heter... Bowser in... Hva jeg driver med? Første banen heter Bowser in the Dark World. Den her... jeg nemlig ikke helt sikker på hva heter. Men det masse lava her, så jeg vil tro nesten at det har noe med lava å gjøre. Gud. Det var ikke det lyst jeg kan gjøre. Jeg trenger egentlig ikke den plattformen der. Jeg kan bare long jump over her. Ta det litt rolig. Jeg tror jeg samler seg pengene, for jeg har ikke så mye liv! Nå fikk jeg heldigvis livene mine tilbake. Og ja, det vi husker å gjøre på her, folkens, at samtidig som vi tar denne Bowser-banen, så må vi også samle alle de røde myntene, så vi slipper å komme tilbake hit og gjøre det, for det jo litt pointless. Åh gud, ok. Hva vi lander her? So far so good. Gå forbi alle disse her. Boing. Dibbesynet mitt ikke helt som det burde være. Nå må vi bare vente på at denne plattformen reiser seg I været. Jeg tror ikke det noe her. Kanskje bare et ekstra liv eller noe sånt. Penger, faktisk. Det trenger jeg I hvert fall ikke, men denne her trenger jeg. Vår andre røde mynt. Da ser jeg en rød mynt her som litt plagsom. Dere så den kanskje så vidt på skjermen der. Den litt irriterende, så da må jeg gå opp og ned igjen. Men her I hjørnet har vi også en rød mynt, som ganske lett å gå glipp av. Men også den her litt sånn tricky. Du må aktivere heisen, og så må du dette ned, og så ta penge nummer 4. Som jeg ikke sånn superfan av, men... Gud! Gud! Mario! Mario for... Hva du driver av med, Mario? Land på plattformen? Jeg har holdt spaken bak. Hvorfor ville du ikke lande på plattformen? Ok, det der var ikke meningen. Men det funket fra den siden der. Hvorfor funket det ikke fra andre siden? Kan noen fortelle meg det? Why didn't it work from the other side? Det bullshit, altså. I'm calling bullshit on this. Ok, nå vi her igjen. Vi har 4 penger, og da gjør jeg sånn her for å komme opp her igjen. Det funker jo helt perfekt fra den siden der, så hvorfor det ikke gikk fra andre siden? I have no idea. Men vi kom oss forbi. Nå har vi alle 4 pengene. Nå må vi bare passe på å ikke deve. For det en liten del... banen igjen! La meg gå her, please.
Let me off here, please. Jeg tror vi må opp her. Jeg tror det en penge her oppe. Hvis jeg ikke husker helt feil. Der har vi penge nummer 5. Jeg håper det penge nummer 5. Åh, jeg var litt nervøs der, fordi dybdesynet mitt ikke så veldig bra. Jeg synes det litt vanskelig å vite sånn cirka hvor jeg hen. Når jeg spiller Super Mario 64, det litt så vanskelig å tyde noen ganger. Jeg vet det en rød penge et eller annet sted her også. Akkurat helt hvor den husker jeg ikke helt. Der, vet du. Ah! Ok, jeg lever så vidt. I'm still alive. Jeg har 6 av 8 røde penger. Jeg tror jeg har fått tak i alle hittil. Jeg tror ikke jeg har gått klipp på noen. Jeg håper i hvert fall ikke det, for det kjedelig å måtte backtracke. Ok, hva det som inne her? Det mer penger? Hvorfor gir du meg penger? Det ikke noe vits med penger på en Bowser-bane. Abobomb. Ah! Sverg! Du seriøs? Ble jeg faktisk tatt av en på bomb? Det skulle ikke vært lov engang. Ok, siden vi ikke har fulgt med livet her, så må jeg være litt forsiktig med hva jeg driver med her. Det ikke helt hva jeg kaller forsiktig, men det funket! Oh my god! Det var ikke planen min å betale den, men det funker. Åh, der skjer penge nummer 7! Oh my god, det var clutch altså! Det var skikkelig clutch. Da har vi 7 og 8, da tror jeg er på rett selv, for jeg tror den siste pengen et eller annet sted borti her. Inni denne lille labyrinten et sted er... Jeg så den faktisk! Der den! Og på toppen her har vi... Der har vi et ekstra liv! Takk, takk. Ta gjerne den. Ok, vi får vente litt, eller skal vi bare gjøre sånn... Åh! Det var ikke så veldig lurt av meg, det var litt vågalt gjort. Og kanskje noe ikke burde... kanskje en ting jeg ikke burde gjort. Skal vi se om vi kommer oss opp derfra herfra, det tror jeg ikke. Jeg tror vi må liksom ned her igjen. Det mye lettere å gjøre det herfra. Oh my god. Ok, la oss vegge oppe, og der ser jeg stjernen min, og den skal jeg faktisk få tak i. Ja da! Det gikk jo egentlig ganske greit. Bortsett fra at jeg døde i starten, så gikk det veldig greit. Nå har vi... Hæ? Har vi så mange? Har vi så mange stjerner? Vi har 68 stjerner! Hvis vi får 2 stjerner til, så kan vi i teorien runde spill allerede. Ikke at jeg tenkte det, for jeg har jo tenkt til å så klart gå for 120 stjerner, men... Oi, seriøst! Vi har fått så mange stjerner, og vi enda ikke i andre etasje. Det ganske sykt, egentlig. Plager du meg igjen, Mario? Kan du ikke se at jeg har litt fin tid med å lage trøbbel med minionsene mine? Nå, gi meg tilbake alle de stjernene! Mine tropper i veggen trenger de! Ok, her har vi Bowser nummer 2. Litt vanskeligere enn Bowser nummer 1, fordi han gjør det der! Og det litt scary. Jeg kunne kanskje tatt noen sjanse på å ta halen hans der, men jeg vil heller at han løper til meg. Bowser, hva om du løper i stedet for å gjøre det der? Bowser? Kan du være litt medgjørlig? Kan du løpe hitover hvis jeg kan ta tak i halen din og kaste deg på et sånn pigball? Ok, der den. Nå får vi se om jeg klarer å treffe den her. Jeg ganske nærme, så jeg burde! Ja! Første forsøk! Oh my god, så bra! Jeg vanligvis ikke veldig flink til å treffe de piggene, så jeg veldig fornøyd med at jeg fikk det til på første kast. Wow, kan det være at jeg tapt? Kraften av stjerne har feilet meg. Denne gangen. Vel, la oss se på dette her som uavgjort. Neste gang så er jeg i perfekt kondisjon. Nå, hvis du vil se din fantastiske prinsesse igjen, kom til toppen av tårnet. Jeg skal vente på deg. Ok. Jeg skal ta ordet ditt på det, Bowser. Yay! Her har vi en ny nøkkel, og det betyr at vi kan gå til en ny etasje i Princess Peach's Castle. Men vi enda ikke ferdig i Dire Dire Docks, så vi er nødt til å gjøre oss ferdig der før vi kommer til å investigere resten av tårnet, eller slottet. Friend request received. Ok, lurer på hvem det er. La oss gå tilbake igjen inne i Dire Dire Docks og se om vi kan få gjort noen flere stjerner der. Chests in the current. Åh nei, ikke den her er dødd så mange ganger på. Dette er en skikkelig bullshit-stjerne. Du ser disse kistene her. Du må aktivere de i riktig rekkefølge. Men den siste er så bullshit-plassert. Den liksom rett ved den der malstrømmen. Nå husker jeg ikke helt hvem jeg skal starte på heller da. Og er det den her? Jeg treffer du ikke engang! Oh my god, det her kommer til å ta meg lang tid, føler jeg. Altså, jeg ble sugt inn mot midten i tillegg. Det ikke veldig nice, altså. Ok, kan jeg treffe den her? Det sikkert feil også. Ja, det var ikke riktig. Så klart var det ikke riktig. Og så vet jeg ikke hvem jeg skal svømme med høyre eller venstre. Det husker jeg ikke.
Nå sier man at jeg kanskje skal... Er dette det vi starter på? Oh my god, Mario, kan du ta tak I kisten? Ah! Dette en av de mest vanskelige stjernene. Jeg sverger. Jeg klarer ikke å treffe. Du, jeg synes ikke holdt at du bare traff liksom kisten, ja. Ikke at du liksom må være midt på foran, for det ikke lett, ass. Det ikke lett å styre Mario under vann når du har en sånn virvelvind som driver og suger deg inn mot seg. Ok, det var den første. Jeg tror vi bare må gå rundt I sirkel. Tror jeg. La oss prøve. Men jeg vet ikke om dette riktig vei, like. Oh my god, Mario! Herregud, den virvelstrømmen kan ikke være så sterk. Å, herregud, dette jo helt klinmulig. Jeg blir frustrert. Jeg kjenner frustrasjonen komme, liksom. Ok, det den siste kiste et eller annet sted der nede, før vi tar den I midten. Uff. Full konsentrasjon nå. Skil med den luften der. Takk. Nå vet jeg den siste kisten her, så det ikke det som vanskelig. Det vanskelige at hver gang jeg tar den kisten, så pleier jeg å bli sugt inn I midten der når stjernen kommer opp. Og det jævlig skummelt. Åh! Du, Mario, du tok på den! Hvorfor kunne den ikke åpne seg? Oh my god. Og jeg må snu meg sånn at jeg har best mulig sikt her. Nei! Åh, Mario, du våger ikke å gå inn I vildvinden. Du våger ikke. Nå trykker jeg så fort jeg kan på A. Det der var så nærme. Du, det var sånn 2 millimeter unna, føler jeg. Åh, herregud. Det der tror jeg første gang jeg har fått det. Det der tror jeg seriøst første gang jeg har fått det til første forsøk. Det var litt crazy. Nå har vi 69 stjerner. Nei, jeg skulle... Hvorfor hoppet jeg inn her? Ikke her jeg skal. Pole jumping for red coins, den skal jeg vente med. Jeg tar en annen stjerne imens. Men I neste episode skal vi ta pole jumping for red coins og 100 penger samtidig. Så vi sparer den litt grann. Det flere stjerner jeg kan gjøre. Jeg tror ikke det noen flere stjerner rundt her. Jeg tror jeg må til det nye området. Eller det andre området. Nytt det ikke akkurat. Men jeg tror vi må svømme gjennom tunnelen. Det jeg tenker at vi gjør da, at vi fokuserer på disse ringene her. Og det de gjør da, at du må liksom svømme rett ned I dem. Det der ikke hva jeg kaller rett ned I dem. Det vanskelig når jeg ikke ser helt hvor de enn. Der det, ok. De der. Ok, så man klarer å treffe liksom rett ned I midten på de. Der! Det vil jeg si var ganske midt I. Bare svøm der til du har fått 5 tall. For da kommer stjernen ut. Og den holder seg der nede, så det de gjør at du må ta tak I denne metallblokken som befinner seg her oppe. For å få tak I den ellers litt vanskelig. Jeg tror kanskje det går an å kise det hvis du bare fortsetter å svømme. Helt perfekt, så tror jeg kanskje det kan gå an, men det liksom 10 ganger lettere å bare svømme opp og ta metallblokken. Må jeg si. Og jeg tror vi har mer enn nok tid til å nå fram. Nice! Der har vi 70 stjerner allerede, folkens. Det ikke dårlig, altså. Through the jet stream. Du har funnet 70 power stars. Mysteriet av The Endless Stairs is solved. Og jeg fikk ikke vise frem det engang. Jeg kan forklare det når jeg kommer dit. Mysteriet av The Endless Stairs er løst, takket være deg. Åh, Bowser sint nå, altså. Nå det på tide med den siste kampen. Vel, ikke helt enda spill, for jeg har ganske mye igjen av spillet før jeg skal gjøre det. Men vi kan teknisk sett runde spillet nå hvis vi ønsker det. Men jeg runder av her, folkens, og tusen hjertelig takk for at dere så på denne videoen av Super Mario 64 I Super Mario 3D Land. Husk å abonnere på kanalen, lik videoen, kommenter nedenfor, og så ser jeg dere I neste episode. Ha det bra!